Riksrevisjonen følger normalt opp forvaltningsrevisjoner tre år etter de er behandlet i Stortinget. Denne gangen så gjelder det oppfølging av 14 forvaltningsrevisjoner. Jeg ser at Riksrevisjonen har besluttet å følge én sak videre, mens 13 ikke blir fulgt videre. Den saken som følges videre, det er Riksrevisjonens undersøkelse av tilgjengelighet og kvalitet i eldreomsorgen. Komiteen deler Riksrevisjonens vurdering av at denne saken bør følges opp videre. Riksrevisjonens arbeid viser jo med all tydelighet hvilke utfordringer vi står overfor på dette området. Og man trenger jo ikke gjøre annet enn å skru på den siste Brennpunkt-dokumentaren for å dessverre få samme sterke inntrykk av problemene vi står overfor. Så det er helt på sin plass at dette følges opp. I en av oppfølgingssakene så har Riksrevisjonen også valgt å uttrykke ny kritikk. Og det gjelder Riksrevisjonens undersøkelse av fregattene og deres operative evne. Riksrevisjonen sier at det er svært alvorlig at det fortsatt er vesentlige utfordringer med fregattvåpenets operative evne. Det gjelder utfordringer med vedlikehold, reservedeler, ammunisjon, personell og så videre. Dette er forhold som har vært kjent i lang tid, og som har vært tema for denne talerstolen mange ganger. Så komiteen har sluttet seg til Riksrevisjonens kritikk, og så merker vi samtidig at Riksrevisjonen ikke finner det hensiktsmessig å følge opp saken videre på grunn av fartøyenes alder og så videre. Men det er også en enstemmig komité som understreker betydningen av at det iverksettes og følges opp nødvendige tiltak. Jeg merker meg at det er planlagt omfattende oppgraderinger fra 2024 for å styrke den operative evnen på dagens fregatter, og det er gledelig.